Overvåkning LMLE, skreddersydd så vi kan selge. Digitale tvingepenger, kapitale diltedrenger. Kryptovolt og bitcoin-gjengen tar vi med i samme slengen. Det anonyme eierskap vil skjule både vinst og tap. Pengegubber kan da flytte kapital til stor, stor nytte. Vanlige folket skal omtåkes, og så skal vi overvåkes. Bitcoin, bitcoin lar deg lure. Kryptovolt lar Follum dure. Elle melle kaksefjumpen. Kom, så skal vi daske stumpen.